Og nå skal vi til Ulsteinvik på Sunnmøre. Mange av de nye store båtene som blir bygget i Norge blir laget nettopp her. Og det er ikke bare Kværner Kleven som nyter godt av fulle ordrebøker. Jeg synes det er veldig viktig at industrien, næringslivet, engasjerer seg med støtte til lag og organisasjoner i et lokalsamfunn. Dette her kora og korpsere har alltid økonomiske vanskeligheter. Ved at vi setter bort denne her vaskingen som vi har som en tradisjon her, så setter vi bort vasking som vi ellers må betale penger for. Slik at vi betaler det ellers koster oss til koret, og koret gjør dette på dugnad, og på den måten så har de en netto gevinst på dette her. Og så fant vi ut det at dette burde være en god programpost på disse her overleveringsfestene våre. Og det ble så godt mottatt. Det er blitt nærmest som en forventning, et krav fra gjestene at det... Vi regner med at vi får kun motto på neste overleveringsfest, og det har vi holdt. Svar til deg som kjem og spør.